Hvem din favorittkarakter I førstehandstjenesten? For meg så det uten tvil Ola Halvorsen. For en vanvittig bra laget karakter. Og noe av det morsomste som skjer I serien, det jo når Ola kommer hjem til Haugenstua på permisjon. Og det en så utrolig morsom scene når han går forbi høyblokkene og hjem til foreldrene sine. Jeg skal ikke avsløre for mye av hva som skjer, men dere må se den scenen. Utrolig, utrolig morsom. Hei og velkommen tilbake til del 2 og siste del av min reaksjonsvideoserie på førstegangstjenesten med medisinske analyser. Hvis du ikke har sett episode 1 allerede så kan du klikke her og se den nå. Og vi går I gang med episode 2 nå. Tenkte kanskje vi kunne ta en tur over grensa I dag. Jeg tatt med Bodil og kjøpt noen bacon-terninger og noe mer. Vi trenger noen kapelsonetørk etter også. Vi får vel depp, eller? Jeg skal gå en tur, altså. Det som en fjelltur. Her har du altså fjelltur på kammet. Det deilig. Nei, det vi ser her, det jo at moren til Ari Ketil, hun har et nesekateter og en tank med oksygen fordi hun får oksygentilskudd, fordi hun har en eller annen lungesykdom, sannsynligvis kols, tipper jeg. Men det som skummelt her, det jo at hun røyker samtidig, og det fy, fy, fy. Fordi ild og oksygentank, det utgjør en stor eksplosjonsfare. Faktisk så ikke lov å ha oksygenbehandling hjemme hvis du fortsatt røyker, og du må bevise at du har sluttet å røyke for å få slik behandling. Det kommer sikkert det om et par timer, sånn jeg hører. Jeg har lyst til å prøve på det, smake på det flaskbrødet ditt, ja. Som dere ser, så liker vi innvandrere å ta vare på tingene våre, derfor har alt pakket inn I plast, sånn jeg hører. Funker som et tekstil. Vi liker takke vare på ting. Det sa morfar. Ikke morfaren min, han et svein, han lever ikke lenger, men drikker det. Skal kastes. Nei, Hong, hva som skjer her? Jeg ikke Hong. Jo, det klart at du Hong. Du har vært oppe hjemme siden jeg var 12 år gammel. Du har tørkt meg I rumpa og spilt blokkfløyte med meg før eksamen når jeg var nervøs. Hong, der du også jo. Herregud, hvor har du vært her? Hør på henne. Hva sa du? Gutter. Det veldig rart. Og her rysselua mi også. Den litt morsom, for jeg hadde hjerneinbetens I rysstiden, så jeg var så utrolig stor I hodet. Så litt mindre nå. Hjernehinnebetennelse, ja, hva det for noe? Blir man stor I hodet av det? Nei, man blir ikke det. Hjernen, den ligger jo inne I skallen og omgitt av sånne hinner, altså disse hinner ligger mellom skallen og hjernen, og de har en jobb å gjøre, de skal blant annet beskytte hjernen. Men I disse hinnene så kan det iblant sette seg bakterier og virus, og det kan bli en infeksjon, det det som heter hjernehinnebetennelse, eller meningitt på fagspråket, og det en medisinsk svært alvorlig tilstand som alltid krever sykehusinnleggelse og ofte behandling på intensivavdelingen. Symptomer på hjernehinnebetennelse hodepine, feber, stivhet I nakken og etter hvert nedsatt bevissthetsnivå. Så har man de symptomene, så må man oppsøke legehjelp. De aller fleste de blir friske med god behandling, men tilstanden alvorlig, og noen kan faktisk også dø. Upp da. Oi. Faen, du syk I huet, eller? Jeg kommer til å ta... Ja, kvelning. Hva det som egentlig skjer da? Jo, her på halsen så det en del viktige strukturer. Du har pulsårer som forsyner hjernen med blod, og så har du pusterøret som gjør at lufta går ned I lungene dine. Når en person blir strangulert på den måten her, kvelt, så stenges jo blodforsyningen til hjernen. Da besvimer man ganske raskt. I tillegg så får du ikke pustet inn luft og blir da kvelt. Og når en person dør som følge av slik strangulering, så det på grunn av en kombinasjon av de to tingene. Da blir det rugbrød med rosiner. Faen, jeg la meg feil. Den siste kan... Det råsjekk prostata, selv om du vet at det benbrudd. Undersøke prostata selv om det benbrudd? Nei, det skal man ikke gjøre. Og prostatasjekk, hvorfor det morsomt? Jo, fordi prostatan den undersøkes med hånda, en handske på hånda, gelé oppå der og fingeren rett inn I rumpa. Og da kan man kjenne på prostata for å se om den forstørret, slik den gjerne blir med alderen, eller om den øm grunnet til en infeksjon, eller at den hard og knudrete på grunn av prostatakreft. Og en prostataundersøkelse skal alltid utføres av en lege. Bruk blitz. Jo, man kan bruke blitz, men jeg bare tenker sånn, du jo, dette må du ta innopp, men det litt sånn, du litt blodfattig.
Hvis du får på en måte en sånn blitz i ansiktet nå, så tror jeg du kommer til å se litt syk ut. Er du på samme plass? Skjønner du? Jeg forstår ikke. Ok, blodfattig, hva er det for noe? Jo, det betyr at man har for lite av det som heter hemoglobin i blodet. Det er det stoffet som i de røde blodcellene frakter oksygen rundt omkring i kroppen. På fagspråket så heter blodfattig anemisk, eller det å ha anemi. Og det kan være mange årsaker til anemi, for eksempel at du har en eller annen skjult blødning på innsiden av kroppen, som gjør at du stadig taper litt blod, eller at du rett og slett har så dårlig kosthold at du ikke får i deg de viktige næringsstoffene som er nødvendige, for eksempel jern eller vitamin B. Og så kan det også være mer alvorlige tilstander som for eksempel blodkreft eller ryggmarkskreft som ligger bak og gir slik anemi. Symptomer på anemi er at du blir trøtt, sliten, svimmel og søvnig, og så blir man blek i huden. Og hvis man har de symptomene, så må man gå til legen og bli undersøkt. Og legen må alltid finne ut hvorfor du har anemi, før man går videre og behandler blodfattigheten. Amerikanerne skulle hatt frukta si for lenge siden. Hva er det du sa for noe der? Du vet hvor amerikanerne er. Jeg leverer frukt til amerikanerne. Søkker du motherfucker da, tror jeg kanskje at de skal ut meg litt av en kjøretur. Har ikke jeg til deg klar for en liten runde? Jeg har ikke noe samband, så jeg skjønner hvorfor jeg prater her i den, men det ser jeg i hvert fall gjennom folk. Det er bra. Det er så bra. Du kan løpe på blomstereng, ikke sant? Favorittkarakteren min, Ola Halvorsen. Nærme. Ikke punge liksom, men bare sånn nærme sånn, sugerør til andre. Jeg drar i dag. Altså liksom i dagen i dag. Åh, ja det er trist. Bare spist noen sånn shabata, så er det sånn i så luft i magen, da. Jeg må løse deg heller. Jeg må løse deg heller. Jeg sa liksom at antilopen løper ofte alene. Altså, jeg snakker ikke arabisk, og jeg beklager til seerne som snakker arabisk. Men for meg så høres dette akkurat ut som arabisk. Det er sikkert ikke det, men det høres veldig bra ut. Må jeg være litt alene, da? Så jeg bare trenger litt tid for meg selv, ok? Og hva betyr det? Det betyr ikke noe, jeg bare satt noe i halsen. Det er jo ikke en blanding av smørte hemorida og ciabatta. Du hadde søkk våte drømmer du på øvelsen. Jeg svetter litt mer enn det andre gjør, men det er en diagnose, så det er ikke noe... Diagnose? Ja, det å svette litt mer enn de andre, er det en diagnose? Ja, det er det. Det er noe som heter hyperhidrose, altså at du svetter for mye. Det finnes to typer. Primær fokal hyperhidrose. Det er gjerne at du smetter mye på spesielle steder, for eksempel på håndflatene eller i ansiktet, i armhulene. Og så er det noe som heter sekundær generalisert hyperhidrose. Og da svetter du gjerne for mye på hele kroppen. Den første typen, altså den primære, den er jo generende, men den er stort sett ikke farlig, mens den andre typen, der kan det være andre underliggende medisinske tilstander, til dels ganske alvorlige tilstander. Så hvis man har slik generalisert hyperhidrose, så må man gå til legen og få seg undersøkt. Også hvis du har den fokale typen, som for eksempel bare på hendene eller i armhullene, så kan du gå til legen fordi det er hjelp å få. Jeg har hatet deg siden the day you were born. Jeg er så utrolig glad for at du bare snakker. Jeg er så glad for at jeg ikke var en del av livet. Jeg er så glad du aldri møtte opp på skoleavslutning i alt. Slepp brødsporten min, Tanne. Du skulle ikke vært født. Men jeg oppdager ikke at jeg var gravid for uke 27. Altså, hun oppdaget ikke at hun var gravid før i uke 27. Er det mulig? Ja, det er mulig. Altså, et normalt svangerskap varer 40 uker, det vil si ca. 9 måneder. Og 27 uker, det er jo ca. 6 måneder. Og hvordan kan en kvinne gå gravid i 6 måneder uten å være klar over at hun er gravid? Jo, det er fordi at under svangerskapet så vokser jo magen, men den vokser ikke like mye og like raskt hos alle kvinner. Og noen kvinner, de har faktisk ikke så veldig stor mage når de er 6 måneder på vei, og da kan det jo tenkes at hun ikke har fått med seg at hun er gravid. Men et annet ganske vanlig tegn på graviditet, det er jo at menstruasjonsblødningene uteblir. Det kan faktisk være det første tegnet på
at du er gravid, at den vanlige menstruasjonsblødningen ikke har kommet. Men det finnes også kvinner som har veldig uregelmessige menstruasjonsblødninger, og for dem så kan det være vanlig å gå flere måneder uten å ha menstruasjonsblødninger, og dermed så vil ikke de reagere hvis menstruasjonen uteblir i flere måneder, og dermed ikke forstå at de er gravide. Så finnes det også noen kvinner som er veldig overvektige, som har veldig mye fett på magen, og de merker ikke at magen og fosteret vokser inni der, og vi har sett eksempler på at kvinner har gått 40 uker gravide og hatt en fødsel og ikke vært klar over det på forhånd at de har vært gravide. Det er veldig, veldig sjeldent, men det kan forekomme. Det var da altså min siste episode om førstegangstjenesten i denne omgangen. Jeg anbefaler alle å se denne fantastiske serien på NRK. Den er kjempemorsom, og hvis de lager flere sesonger, og det har jeg hørt rykte om at de skal gjøre, så skal jeg selvfølgelig lage nye reaksjonsvideoer. Inntil da, ha en fin dag videre, og vi ses!